virksomhet for å få folk tilbake i yrkesrettet arbeid. Foreningen for human narkotikapolitikk prøvde i dag å få de narkomane til å flytte opp fra Plata til Stortinget, slik politimesteren på Grønland anbefalte i helgen. Men de narkomane er skeptiske. Hei, kom ut av forsleis og hjelp meg. Arild Knutsen heter jeg. Lederen i Foreningen for human narkotikapolitikk har tatt saken i egne hender, og pressen kastet seg over han i dag. I helgen sa stasjonssjefen ved Grønland politistasjon, Kåre Stølen, at han ville flytte rusmiljøet til Stortinget. Det er ikke et ordensproblem, de narkomane. Det er et helseproblem, og det skjer jo ingenting. Stølen fikk ikke gjennomføre aksjonen. I dag ville Foreningen for human narkotikapolitikk ta over. Vi synes det var et historisk utspill fra Kåre Stølen om at de rusavhengige ikke trenger straff. Det er hjelp de trenger, og nå er han blitt lagt munnbind på. Da ønsker vi å plukke opp ballen og fortsette. Vi vil mobilisere for å få økt positivitet i miljøet til at dersom de flytter seg utenfor Stortinget, så vil det gagne dem. Vi kan få problematikken opp på topp politisk nivå, og det kan bidra til at de får økte muligheter til hjelp. Målet med aksjonen er at de narkomane skal få et bedre helsetilbud, og at stortingspolitikerne skal få narkotikaproblemene på sin egen trapp. Men det er ikke bare bare å mobilisere en gruppe som ikke er vant til å bli hørt. Vi har spurt om hjelp i mange år, men jeg kommer ingen vei når jeg ikke får noe hjelp. Jeg kjenner mange her som kunne hatt det bra i dag, men dessverre er jeg død på grunn av det greiene der. Hvis det er mange nå som går oppover mot Stortinget, kommer du til å bli med? Hvis det er bare 2-3 som går, så er det jo ikke noe vits i. Men hvis han går oppover, så det hadde vært litt moro å ha prøvd, uansett. Det er alltid i orden. Ikke akkurat nå. Men jeg skal komme tilbake om en kvarters tid, så skal jeg må bare bli litt lavet frisk. Skjønner. Det er en friskmelding å komme tilbake. Men Arild Knutsen gir ikke opp, selv om folk er skeptiske. Det blir ikke noe tog opp fra Oslo S til Stortinget, men jeg tror vi klarer å mobilisere innad i miljøet for å skape økt tilslutning til at man innen ukes tid eller i løpet av uka begynner å etablere seg utenfor Stortinget fra hver morgen. Ingen personer er pågrepet etter innbruddet i klesbutikken Mostue i Storgata i Lillestrøm i natt. Deler av fasaden måtte byttes i dag fordi tyvene brukte en bil som rambukk og rygget inn.